I thought Flax thought they must have been. Jeg tenker hvis jeg vinner og vinner to flakslåter, vinner 100 000 på det. Kom da nå. Det ikke dårlig. Nei. Thank you.
Det er tung ofte. Ah, ja, ok. 500. Thank you.
Ska vi ta pausen nå? Ok. Når klokka 6, så går vi ned og etter, så spiller vi på den tilbake. Men det nå en time til. Jeg er klar med klokka 6. Å ja, ok. Skal jeg trene med deg? Jeg går til å spille en halvtime til da. Og så det nå en time til middag. Ja, ok. Vi spiller til 19:30 da. Ja, sånn cirka. Okay. Det blir jo cirka. Kan gjøre det med ferdig gjøres det. Litt sannsynlig. Ja, det blir litt sannsynlig. Men, det kan gjøre det. 2 poeng til deg.
ta oss noe mat da. Ta oss noe matpause. Hæ? Hva er klokken? 7:30. Ok. Skal vi splitte opp nå? Ja. Ok. Jeg tar gjerne litt, spiller litt til, men hvis du... Nei, nå må jeg ha mat, altså. Nå det bare en halv time. Ja, nå den god. Da gjør vi det. Ser du den siste intervjuen, eller hva er det? Ser du? Nei, det var ikke noe. Du kan jo sjekke noe.